Ben oturmamış şu an. Ha? Ben oturuyorum. Zaten ben de böyle bakıyorum. İyi patladı. Jo, alltså folkens, hjärtligt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. I dagens video så är det en challenge och det är då cheeseburger challenge. Challengen går då ut på vem är det som klarar att spise flest cheeseburgare? Motståndaren min i den videon är Axel. Vi har haft den videon i tankarna ganska länge. Äntligen sker det. Så för den videon här startar, gärna lägg en stor tummel upp, abonnera gärna och del videon. Kosta dig med videon. Okej. Okay. Idag är dagen. Klockan är 11:30. Eivind kommer och hämtar mig snart och så ska vi då köra och hämta Axel och kanske Gabriel och så göra challengen. Jag kan bara göra mig mentalt klar för den. Skål. Nej, är du utanför? Okej, jag kommer. Ja. Let's go. Ja, ska ni köpa någonting på spiset så är det takeaway som gäller, okej? Okay? Så ni får inte vara på center på spiset. Det är takeaway som gäller fram till nästa vecka. Vi får inte lov att spisa i center. Okej? Okay? Okej, grejt. Okej? Okay? Är det något som är morsam? Nej. Är det något som är kul? Jag ser det som är inledning så vill jag bara spöra. Hvor mye skal vi ha? Spise her. Spise her. Spise her. Ja, vi må ta med. Ta til to da, for det er vi har to. Ok, 22 cheeseburgere. Det gikk bort. 22 holder sikkert. Vi spiser sikkert ikke mer enn de, det vet jeg ikke. Men ja, 440 kroner. Det ligger. Sånn, da har vi. Ja, det var så stor. Deilig. Ok, vi har mekka maten nå, og nå, ja, masse cheeseburgere. Nå skal vi hjem til Gabriel, ikke sant? Skal vi ikke. Vi skal hjem til Gabriel, og så skal vi spise det. Du kan ikke invitere deg selv. Vi är 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Riktig. Okej, okay, vad är taktiken din idag, Markus? Taktiken? Vi har ju. Okej, vad är taktiken din idag, Markus? Taktiken idag, det är att vinna. Spise små bitar fort och ja, egentligen bara spise. Tänker att vinna då egentligen. Spise. Spise. Kom igen. Okej, Axel, vad är taktiken din idag? Taktiken din idag är egentligen att ta det lite roligt. Spise tygga till små bitar så att allt blir gott placerat in i magen. Är det bra? Okej, första burger. Lite. Var det nog för den katten som falt ner på den? Okej, okay, vad ska jag med taparen? Du måste vara en tapare, det där är spännande att se på. Det er ikke bare å vinne en vinner. Hva skal taperen gjøre? Du må nake på alle. I snøen for meg. Nei, i hva taket i vannet. Det er min kreft, sånn da. Kald dusj. Kald dusj, da. Jo. Kald dusj, ferdig. Greit, taperen må ta en kald dusj. Det er bløtt. Ja, andre burger, let's go. To cheese nede. Hvor mange er det igjen? Det er 16. 16 igjen. Skulle det vært mer kjøtt? Det er jo ikke noe kjøtt. Sikkert. Det er akkurat det. Det er jo søtt. Det kommer til å treffe dere som en faen meg fermenterblokk på magen. Spis tre. Er det, kjenner du det? Kjenner litt? Kjenner ingenting. Stop the cap! Gå på fjerde nå. Det er dumt, ass. Tenk en kald dusj, Axel.
faen, det er sant det. Helvete. Så spiser du McFlurry ved siden av. Det er jo dårlig strat. Vi må ha tid, hvis ikke kan bare si, nei, vent litt, og så tar jeg tid. Ja. Det er kvarter, fremme nå. Kvarter fremme nå, må vi være ferdig. Den som spist mest av vinner, den som taper, må ta kald dusj. Ok, men kan du hente spypose? Så spiser du da, spyr man ut igjen, ja, da har du tatt. Nei, nei, nei. Jo. Nei, jeg bare spiser opp igjen, chiller. Du blender den. Han sliter som faen. Jeg er game mode. Jeg sliter som faen. Du er mitt som faen. Nei. Jeg vil ha opp lyst med, så jeg ser jeg hva liksom. Du sier det. Du har lyst med? Ja, jeg er jævlig sulten. Du har lyst med? Ja. Dritsulten for sånn. Hvor mange har jeg spist? 1, 2, 3, 4, 5, 6 er på meg. Det klarer du ikke, altså. Så. Skal jeg holde posen for deg? Aksel må spi. Aksel sliter, ass. Marius, du må kjappe deg. Slik så må du ta en kalder. Kan ikke ta på din egen YouTube nå? Ikke annet for to. 4,5 minutter igjen. Det der en... Se på hvor mye du sliter. Ja. Du henger med en bak, Markus. Ja, jeg har den. Jeg skulle komme med det. Hvorfor har du bare spyr med det, Jorda? Nei, gjør du det nå? Ja. Sag, b***! 2 min igjen. Nå var det morfin. Jeg var pustelig ut, ass. Ja, det var egentlig ikke sant. Faktisk. 30 sekunder. Hvem har spist mest? Hvem da? Aksel har spist mest. 10. 9. 8. 7. 6. 5. Ja! Ja! Vi har begge 7, men jeg spiste ikke den hele siste. Ja, da vinner du da. Jeg er klar for en kald dusj. Jeg kan ta den. Ja, du skal ha en kald dusj, ja. 304 ganger 6,5, siden jeg spiste det. Det er... Rolig, 1900 kalorier. Det er basically det et vanlig menneske spiser på en dag. Det er jævlig lenge! Litt over 2000 kalorier. Hvordan går det? Det er god stemning. La oss se om han sliter, da. Hvordan er følelsen etter å ha spist 6 cheeseburgere? 6,5, men... ja... Nei, det er litt skuffet over meg selv, men samtidig ikke. Jeg forventet vel at jeg skulle spise rundt 5, men ja. Nei, jeg må bare skyte en liten spørsmål fra siden her. Har du da vondt i magen nå, og holder du på å kaste opp, eller går det fint? Nei, kunne du slått Aksel hvis du hadde litt mer tid? Magen den kjenner jeg, den er ikke glad akkurat. Det er mye burger nede der, og... Ja, litt vondt, men ja, holdt på å spy på slutten, men jeg tror nok litt mer tid hadde gjort susen for å ta med seieren hjem i dag. Takk skal du ha. Hvordan føles det å vinne over Markus? Ja, det er digg. Jeg kan ikke si jeg er overrasket, for det er jeg ikke. Jeg visste jeg kom til å vinne, men... Du må bare skyte ut litt spørsmål fra siden her. Ja, har du da vondt i magen og holder på å kaste opp? Ja, ja. Kunne du slått Markus overlegent hvis du hadde fått litt mer tid? Ja, det ville jeg sagt jeg kunne gjort. Og ja, jeg har ganske vondt i magen og holder på å spy, men... ja. Da fikk alle sammen. Så jeg og Eivind, vi var en liten tur på Vinmonopolet. Siden jeg har blitt 18, kjøpt noe der, og nå er jeg hjemme. Siden jeg tappte cheeseburger-challengen mot Aksel, så må jeg da ta en kald dusj. Men jeg tenker da at jeg lar maten synke litt mer. Og så får jeg ta straffen og hoppe i dusjen. Ok, jeg tror jeg er klar. Jeg tenker å kjøre på med outroen, og så hopper jeg i den kalde dusjen. Så tusen takk for at du så på. Det var utrolig gøy å filme videoen, så jeg håper at dere likte den. Hvis du likte den og har lyst til å supporte meg, så hadde jeg satt sykt stor pris på en like. Klarer vi 2000, så hadde det vært sjukt. Følg meg gjerne på Instagram, det er helt gratis å gjøre. Jeg heter da Markus Rosmer. Abonner hvis du ikke har gjort det før nå. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter. Seia! La oss hoppe i dusjen. Ok, da blir det å skru den her til det kaldeste. Sette på her. Ønsker meg lykke til. Honestly, I don't know who the fuck it was. This is my friend and my father. I'm a extra, yeah.
dash. Give me that clear my ass roll. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to blame me.